kanskje. Det her er jo... Det er med onkel. Det her er Lupus. Kanskje. Og veldig stor. Jeg får noe innimellom, og så kommer det til å bli mye kjøring og sånn. Hvor ofte trener du nå? Jeg tenker kanskje 2 ganger i uka. Og Mikro, hun går veldig fint i led. Hun kan kanskje også gå der med Simba. Hun kjemper i led.